Blodet har mange ulike oppgaver. Det skal transportere gasser, oksygen og karbondioksid. Det skal transportere energikilder og byggestener til metabolismen. Det kan være glukose, aminosyrer og fettstoffer. Det skal transportere avfallsstoffer fra vevet og dit det skal skilles ut, for eksempel som urea som skilles ut via nyrene. Det skal transportere signalstoffer, hormoner, fra produksjonssted til brukssted. Det skal transportere varme, regulere indre kroppstemperatur. Og det skal transportere immunceller til steder der infeksjon og betennelse forekommer. Blodet består av en mengde ting. Blod er en type vev, men det er et flytende vevstype i motsetning til for eksempel muskelvev, fettvev eller levervev. Det består av tre hovedtyper celler, eritrosyter, de røde cellene, og kalles ofte RBC, røde blodceller, hvor funksjonen er å transportere gasser, oksygen og CO2. Det er leukocytene, de hvite blodcellene, som forkortes ofte WBC, eller white blood cells, og deres funksjon er primært immunforsvaret. Så er det trombocytene, eller blodplatene. Det forkortes ofte PLT, for platelets. Og funksjonen deres er å stoppe blødninger. Så er det mye vann, som utgjør ca. 92% av væsken blodcellene flyter rundt i. Og den væsken blodcellene flyter rundt i kalles plasma. Og så er det proteiner, masse ulike typer. Proteinene passerer nesten ikke kapillærveggen, slik at konsentrasjonen av proteiner er derfor mye høyere i plasma enn i vevsvæsken ellers. Figuren viser en mer detaljert fremstilling av hva blod inneholder. Foruten alle celletypene inneholder blod en del elektrolytter, joner, organiske næringsstoffer, organiske avfallsstoffer og som nevnt ulike typer proteiner. Her ser vi hvordan blodet strømmer gjennom årene i en normal blodåre. Det er en såkalt laminær strøm hvor blodcellene flyter midt i årene. Nå skal vi ta for oss de ulike celletypene i blodet og begynne med de røde blodcellene. Erytrocytene. Erytrocytene produseres i benmargen under kontroll av hormonet erytropoietin, eller EPO. Erytropoietin produseres i nyrene når mengden oksygen i sirkulerende blod blir for lavt. Erytrocytene er høyt spesialiserte, kjerneløse celler. De mangler også mitokondrier, ribosomer og celleorganeller. Fordi de mangler mitokondrier, har de heller ingen egenproduksjon av energi og proteiner, og de har kort levetid i sirkulasjonen, bare ca. 120 dager. Når erytrosyttene blir gamle, altså nærmer seg 120 dager, ender de fleste sine dager i miltens retikulære system. Det er et eget kapillærsystem i milten med veldig trange kapillærer. Og disse klemmer gamle, utslitte erytrosytter til døde, og de kommer ut av sirkulasjonen. For å opprettholde mengden erytrosytter produseres i gjennomsnitt 2-3 millioner nye erytrosytter i benmergen per sekund hos et voksent frisk menneske. Fordi modne erytrosytter mangler kjelekjerner og mitokondrier, må de altså skaffe seg energi ved såkalt anaerob metabolisme. Altså produksjon av ATP, energi, uten bruk av oksygen. Nye, umodne erytrosytter kalles retikulosytter. De har rester av ribosomer inni seg, og det ser ut som trådnettverk, derfor kalles det retikulosytter. De modnes etter 1-2 dager i sirkulasjonen. Bildet nederst til venstre viser retikulosytter, eller retix som det ofte forkortes, med rester etter en type kjerneproteiner, altså ribosomer. På bildet i midten peker pilen på en enkelt retikulosytt i en mengde av røde blodceller. Bildet til høyre er et scanning- eller elektronmikroskopisk bilde av retikulosytter, altså cellene med ujevn overflate, og modne røde celler, det er cellene med jevne overflate. Legg merke til at de modne cellene har en flat, konkav form, mens de umodne er klumpete og mer kuleformede.